Kjør på tilbake til min kanal. Det er slutten av 2019. I dag er det siste dagen i 2019. I morgen så er det 2020. Det er sånn sprøtt å tenke på. Ja, det skulle jeg ikke gjort. For da kan vi slå. Så det er koselig å nyte siste 2019-året med han her. Og ja, du og da. Ja, du og da. Kan jeg fikk til begge to? Jeg hadde noen 2019-mål som jeg ikke fikk gjort særlig før vi flyttet, og så jeg skal ikke finne unnskyldning på hvorfor jeg ikke gjorde det, men ja. Jeg skal ha 2020-mål også, så kom i morgen. Kom en video om det i morgen. Dess forskjellen mellom 2019-målet og 2020-målet er at 2020-målet de planlegger, har jeg drevet planlagt klart i 2019, så jeg noen av dem da, så jeg er klar til det i 2020. Så jeg forteller hva mine 2019-mål er, og om jeg har klart det, og ikke klart det enda. Ok. Er du klar? Ikke rine kameraet mitt, vær så snill. Det rine studielyset mitt, se for! Det er det som er så håpløst å filme med bikkjer. Har du fått så bikkjer? Kom her! Nero! Kom! Sånn. Skal vi filme? Første goals jeg hadde i 2019, i år, var å spare penger. For å si det sånn, først så fikk jeg bare livsopphold. Og der fikk jeg ikke mye, jeg fikk knapt noe som helst, og jeg hadde regning betalt og sånne ting. Så det var litt vanskelig å dra. Så fikk jeg AAP-penger. Det er mer penger, for å si det sånn. Men det som er problemet til nå er at jeg har prioritert dyra for spare. Jeg har spart her og der, men ikke sånn vært flink til å spare penger som jeg håpet at det skulle være i år. Ja, og det som er nå også er at jeg får ikke, og så har jeg kjøpt julegaver. Jeg har kjøpt julegaver, så jeg har brukt mye penger på det. Den andre tingen på lista mi er helsesjekk, og jeg droppet å gjøre det fordi at jeg hadde tenkt å gjøre det, men han sa at det er ikke vits, egentlig. Tredje tingen er like meg selv. Nei. Men jeg har tenkt å ha et budsjett nå i 2020 på denne kanalen, at jeg jobber med like meg selv, og at jeg, ja, egentlig plutselig jobber med det. For jeg har ikke noe mot at folk sier at du er feit og blablabla, bortsett hvis jeg er fra din egen familie. Men jeg liker meg ikke selv, så ikke det er det bare, men jeg skal med det. Nummer 4 er at jeg skal være tøffere, liksom være flinkere med å pushe meg selv til å gjøre ting jeg vanligvis ikke tør å gjøre. Og jeg synes at jeg har vært veldig, veldig flink på det. Jeg kommer ikke til å være og pushe meg selv, fordi at det er noe jeg trenger med mine psykiske problemer. Men jeg synes at jeg har vært mye flinkere å pushe meg selv. Klart til meg. Nummer 5 var mer tid til venner. I have no friends. Nummer 6 er at jeg skulle lære meg å spise sunnere. Og der skrev jeg som parentes på en måte ja. For at jeg har, ja, ok, kanskje ikke jeg spiser sunt, selvfølgelig, men jeg synes vi er flinkere, eller jeg er flinkere for første, for det andre. Jeg har trodd å prøve nye ting, som betyr da at enkelt av dem er sunne ting, og mye lettere da, liksom. Nummer 7 er lese ferdig et helt halvt år i boka. Jeg hadde skoleprosjekt om det, men rundt det jeg startet jeg på leselinser. Leselinser? Jeg har bokstavt opp leselinser. Nei, jeg har ikke. Jeg har ikke det. Jeg startet for lesebriller rundt det jeg, så jeg spurte om jeg kunne se filmen jeg ser på boka og skrive en rapport av det, og det fikk jeg lov til. Så ja. Nummer 8 er å fornye klesskapet mitt. Jeg har på en måte gjort det. Jeg har kastet 90% av klærne, og jeg har enda ting jeg må kaste, som vi må sortere snart. Nummer 9 er da å reise mer rundt. Vel, vi har hunder, og vi har jo andre dyr også. Men det er lettere å få noen til å passe på, for eksempel. Jeg har passet på kattene, for eksempel, og gi fisken mat hver dag. Men ikke bikkjene. Nummer 10 er å lære meg å lage middag.
Der kan du egentlig sjekke videoen som kommer i morgen. Nummer 11 er mer husarbeid hjemme, men mens jeg hadde sagt dette forrige video, starten av 2019, ikke forrige video, men starten av 2019, så har det skjedd noen forandringer. Jeg har ekstrem tvangs. Jeg er veldig vanskelig for meg å gjøre husarbeid, så jeg må bli... Fluer rett i øra. Så jeg må bli bedre med det før jeg eventuelt kan gjøre det. Nummer 12 er bli bedre psykisk. Der skal jeg forventes verre, komma, men bedre. Make sense? Fordi at jeg slutta på skolen. Når jeg slutta på skolen, så var jeg innestengt i nesten halvt år ish tid. Så startet på alternativ skole, og jeg følte meg bedre. Men samtidig så er det sånn verre, for jeg var ute i huset, ikke sant? Men jeg har også startet på psykolog, så det kommer opp til oppdatering om det til nyåret. Nummer 13 er at jeg vil stå i alle fag på skolen. Det er litt vanskelig når jeg har sluttet. Tina, synes du at det er lett å stå i alle fag på skolen nå som du ikke går på skolen? Hvordan kan man gjøre det? Nemlig. Nummer 14. Start å trene. N. O. P. E. Nope. Nummer 15 er dratt til tannlegen. Jeg var i tannlegen. De fikk vite at jeg gråt før jeg satt meg på tannlegestolen. En av visdomstannene mi her nede, tror jeg. Det kjenner sånn ut. Hun sa bare visdomstann. Og disse to visdomstannene her er trekt, og jeg kjenner det her. Så jeg var der nede. Er knekt, eller nei, hun sa ikke knekt, hun sa ødelagt. Sjekket jeg selv, som veldig vanskelig til en visdomstann. Men jeg ser som jeg knekt. Og så sendte hun meg til Oslo for å ta onkel Jenkins av det igjen der. Vi brukte en og en halv time kjøring fra oss til Oslo. Så en liten tannlegen der. Så får jeg ta røntgenbildet i 2 minutter for å betale skjorta. Jeg måtte betale 700 kroner faktisk. Jeg tror jeg måtte betale 700 kroner for røntgen. Så får jeg ta 1,5 time tilbake. Og så har jeg ikke hørt mer tannlegen, så neste år så har jeg tenkt å prøve å... Hvis du vet hvem tannlegen i Ski, jeg vet ikke hva den heter, men jeg tror det var Ski, som har spesialist i tannlegenskrekk, så... I stedet for å gi den borde til å ta naser eller et sånt, noe sånt som er veldig spesiell. Hvis du vet hvilke tannleger det er i Ski, så lett med noe. Jeg drar gjerne 5 timer under. Sikker på at du har Skien. Hæ? Sikker på at du har Skien. Skien? Jeg vet ikke, Skien og Skien, jeg vet ikke, det er et annet sted. Skien og Skien er det samme, men det er Skien, og så er det Ski. Det er ikke sånn at det er det. Ok, jeg skjønner ikke. For 16, for lappen? Nei, men jeg er snart der. 17, strikke ferdig skjerpet mitt. Bishnørland under flyttinga, så jeg startet på nytt nå. 18, søke jobb. Det er litt vanskelig med sykehusproblemet, derfor går på AP og går på alternativ til skole for nyhjelp mitt arbeid. Så vi ser for deg. Se hva 2020 bringer. 19 er 500 subs på YouTube. Ok, hvis du ser under her og på min kanal, så ser du jo at no way, it didn't happen this year. But next year har jeg planer. Og det er denne boka her, som også kommer videoen om i 2020 etter jeg snakker. Mest sannsynlig. Siste, ikke minst, er nummer 20. Spis Oslo med en venninne. Vi er ikke venner lenger. Så det var hele videoen. Hvis du er ny på kanalen her, subscribe. Og så sett på bjellet så du får varsel hver gang jeg legger ut en ny video. For at jeg har hørt at YouTube er litt fattig noen ganger. Så du får helt varsler. Hvis du ikke satt på bjellet. Og så snakkes vi i neste video. Husk å like videoen. Hvis du har fullført noen av 2019-gåsa, så snakkes vi i neste video. Peace out.